Bukken er en kystkommune, og buknerne har levd av havet og på havet i tusenvis av år. Brukt havet til arbeid, til fritid og transport. Og selv om havet kanskje fint og blankt ut ofte, så kan det også være farlig. Dessverre så er det mange buknere som har mistet livet på havet opp gjennom året. I 2007 så ble det derfor satt opp en stein til minne om de som har kommet bort på havet, slik at familiene har en sted å gå til selv om det ikke finnes noe grav. I dag vil vi minnes alle som har kommet bort på havet og legge ned en krans ved steinen som er satt opp som et minnesmerke over dem.